Det har i årevis gått frasang om den gigantiske ubåthavnen tyskerne har hatt under bygning i Trondheim, og som aldri ble ferdig. Den skulle kunne stå mot angrep av enhver art, og betongkonstruksjonene har da også dimensjoner som virker fullstendig fantastiske. Men like lite hjalp det alt sammen, for tyskerne tapte nok krigen allikevel.